Jeg er politimester Bastian og er en vennlig mann, for det syns jeg man skal være hvis man kan. Og jeg går omkring og passer på at alle har det bra, for det synes jeg at alle skulle ha. Ja, det synes jeg at alle skulle ha. God kveld, gutter. Vi må ut og røve. Sover alle mann, da drar vi av gårde med sekker og spann, både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, det gjør vi. Hos slakteren tar vi servelat og biff når vi behøver, og så litt flesk til løvemat, for det er godt for løver. Litt oksesteik kan også gå an, og så litt pølser, dann og vann. Men ellers så tar vi så lite vi kan, både Kasper og Jesper og Jonathan. Ja, det gjør vi, men litt må jeg.